dame herrer, Dagbladet, showet videre. Dagbladet er utmerket avis. Jeg har lest Dagbladet helt i 1914. Det første gangen jeg leste Dagbladet, så satt jeg på min altan, og jeg forsvant til tre av sidene ned i en kom, et hull. Det var ikke greit noe morsomt. Ja, det er Palmehaven. Hva vet jeg det? Ja, det vanlige bordet der, på modet. Ja, vi har ørretsuffler, og vi har gåselekanapé. Burgundering, tror jeg, utmerket ut der. Ja. Ja, en ulykke kommer sjelden alene. Leve filmindustrien, jeg har vært en tur i skien på filmfestival. Nå har jeg sett det selve til, livet er et helvete dessverre. Fra Alta i nord og ned til Bærum i sør er hele Norge en jammerdal. Milde himmel for ballad, jeg skjønte ikke noe av, men det var film og lyd i alle fall. Norsk film, en pryd for hele nasjonen. Norsk film, med den særnorske tonen. Norsk film, hør replikkinstruksjonen. Skuespillerne både går og snakker på en gang. Det er fantastisk, det er vel dette, det går med garanti og støtte fra Norges kirkedepartement. I en leilighet på Stovner ligger far i hus og dovner seg på en divan. Han er fyllesjuk om morgenen igjen, så går han bort for å slå lens på vasken. Slik kan alle folk forstå at han har jobb i NRK, og så reiser han med bestikkelser og greier, sånn som NRK-folk pleier, opp til Alta for å brenne vann. Norsk film, men han fikk ikke lønn for strevet. Norsk film, hipp hurra for bred og greve. Norsk film, la for Guds skyld elva leve, ellers får vi enda flere filmer ingen gidder se. Greve tør der andre tier, skitt i hva kritikken sier. Bred og greve syns det er suksess. Det var vanskelig å gi tål, men endelig kom Roar Skolmens film i ungdommens mot. Skolmen selv har manus og regi og spiller selvsagt selv i hovedrollen. Han spiller ungdomssekretæren i gode gamle Bærum og går rundt i Adamsdrakt. Og til slutt blir han korsfestet mens han rir rundt på en hest og har fremdeles rumpa bar, som sagt. Norsk film, bemerk symbolikken. Norsk film, så tar han Bærums trikk i. Norsk film, se der klør han seg på pikken, og folk du holder pusten. Er det flatlus eller brunst, eller kanskje begge deler, eller kanskje verken eller skitt, det er i hvert fall kunst. En pryd for hele nasjonen. Norsk film, med den særnorske tonen. Norsk film, bemerk replikkinstruksjonen. Skuespillerne både går og snakker på en gang. Det er fantastisk, dæven døtte, det går med garanti og støtte fra Norges kirkedepartement. Er de bitter, Grepe? Ja, bitter. Nei, jeg kan ikke si det, men jeg er ribbet for livet, vil jeg si. Det kan jeg jo se selv, og det ja, vet jo... I alle fall, men det er vakre enn at du vil ta imot oss her på Krogstøtten. Ja, det er... her kan man ta imot. Her. Han må nok ta imot. Her er det jo visittid, så her tar man jo imot om man vil eller ikke her. Ja, her, men i alle fall, vi er her i anledning av at jeg går til Norskmann 80. Ja, det der med Norskmann, ja, det utfra hvilke klysterier det skulle være, det kan ikke jeg forstå, men... Ja, det er vel fordi at... har jo opplevd den harde, bittre virkeligheten som der, er prøvet i ja, ekteskap. Der sånt. Kan jeg være helt enig med deg. Ja. Og det skal jeg si, at det som jeg har gått gjennom nå, de siste årene, ja, og det, spesielt det siste året, det er ikke bare bittert, men det har vært et... De ser hvordan jeg sitter, jeg skjelver og sitter i denne slåbroken, det er det eneste jeg har igjen. Det sitter, ja, det er kommunens ja. Kommunens slåbrok. Ja, OK, det, står det på det. Oslo ja. Kommunale sykehus. Ja. Det er Siris det er ikke, skyld. Ja, men la oss gå litt tilbake i tiden. En gang var jeg så gift med dere, Siri. Hvor mange barn hadde dere? Ja, vi hadde 6 barn til sammen. Men det var ikke med dem? Nei,
Det var ikke med meg, det var med en som het Johannes. Hvor han kom inn i bildet, skjønner jeg ikke, men hun hadde tre fra før, og fikk fire med Johannes. Og så fikk jo... Det blir syv. Ja, det, ja, det er samme, det jeg telt ikke. Betaler de bidrag for alle disse barna? Ja, det gjør jeg. Jeg betaler per måned, så har jeg, skal jeg betale jeg 14.680 kroner i bidrag. 14.680 kroner, det må ja. Bli en veldig økonomisk påkjenning da. Ja, spesielt om man ikke har penger, man ikke tjener. Jeg er jo arbeidsfør siden hun forlot meg. Ja, de ser jo ikke godt ut, det kan man si. Nei, og de skulle bare vite hvordan jeg så ut under denne slåbrokken. Det er jo ikke noe igjen. Noe sted. Det som gjorde det hele til en tragedie, det var det at hun ville jo så gjerne. Det var noe som er veldig flaut for meg å sitte og se, men siden de nå spør, så er det bare dette med sengen. Det har ikke jeg spurt om, men... Nei, nei, men jeg vet at det er det vi kommer inn på. De kommer alltid inn på det. Legene kommer inn på det. De spurte, hvordan var det? Var det derfor? Ja, sier jeg. Ja, ja. Det var jo... Hun hoia ikke. Hun fikk ikke hoie. Det er det. Og derfor så forsøkte jeg å gjøre alt for at du skulle hoie. Jeg kjøpte kuler, jeg kjøpte små elektriske bananer, jeg kjøpte til og med en stor mixmaster som jeg... Men hun hoia ikke. Jo, hun hoia på slutten. Men det var ikke sånn hoi som hun skulle ha, nei, sannsynligvis. For jeg, satte, det var, jeg hadde en stor sånn husholdnings... som jeg satt på tredje, og da hoiet hun. Og da sa hun, kom deg ut! Når vi ikke ser... Så tok hun alt! Ribbet meg for alt! Dressene mine! Mixmasteren. Og mixmasteren, den kunne jo ikke brukes med. Men alle dressene mine for eksempel, de går hun med. Hun går med skjortene mine, slipsen mine, hatten min. Men nå har altså konen skrevet en rapport om dem. Ja, det er det hun har gjort. Grepperapporten. Ja, hun har skrevet en rapport om meg. Ja. Og det skal hun ikke ha gjort for evig. Ja. For hvis hun visste hva jeg satt med igjen, alt det jeg har, kan jeg bare pusse brillene med det. Ja, men altså, hvis hun kan ta og forlate det emnet, så heller ja. Forsøke å se litt fremover. Har du noen tanker om fremtiden, da, Greppe? Nei, det blir to tupp i rumpa på huet ute. Siri Greppe, god dag, god dag. Jeg har sølje foran og sølje bak, og har kvinnekamp som hovedfag. Ved Oslo Universitet har jeg doserer det jeg vet om kvinners seksualitet og mannens nederlag. Hver morgen når jeg våkner opp, strekker jeg først min kvinnekropp, og har kvinnekaffe i en kvinnekopp. Og så begynner kvinnedagen, og jeg klør meg litt på magen, og får barna i barnehagen, og så går jeg på jobb. Og jeg er yrkesaktiv og deltidsmor, og skilt for tredje gang i fjor, og har halvdagsstilling på et kontor, der jeg er fra klokka ni og frem til nesten klokka ti, for da må jeg be meg fri for å rekke gruppa mi. Og gruppa heter Calypso 80, da snakker vi åpent om stort og smått, vi diskuterer alt vi har gjennomgått, og krever enda mer i bidrag, og så tar vi oss en fridag, og så går vi og spiser middag, og så skriver vi rapport. En rapport om våre ekte menn. Hvis du ser deg for, vil du sikkert se en, for de er ganske greie å kjenne igjen. De er krøllete og grå og skjelvende og små, der de slipper seg av våre på tynne trette ben. Og ingen vet helt hvor de bor. Min siste mann for eksempel, jeg tror at han har en sofa på sitt kontor, og sofaen har han fått av sjefen sin. Da har han gått av den sleit og mann er råttet. Men se her danser mor. Dagbladets pris for ung lyrikk 1980 har gått til Sylfest Strytle. Strytle? Ikke Strytle, men Strytle. Det er mange som tenker miss med Strytle. De sier Sylfest Strytle. Det skal være Sylfest Strytle. Og det slett jeg for. Jeg gratulerer med prisen i alle fall. Takk for det. Det er sjelden at det går til en naturlyriker. Ja, nå for tiden er det sjelden at det går til en naturlyriker. Men nå skal jeg lese et dikt som jeg har i min, denne nye samlingen min, som heter «De sval i nettår». Det er om svala. Den
går slik. Ah. Åh, svala, svala, du lille fjut, som skyttlar akut om våren. Åh, svala, svala, på skyttnande nut, du kommer så grut på ståren. Og svala kuttrar, og svala stig, og svala sted högt i pjære. Og kjære mi svale, så fjuttrar det byg, og klukkjar og kvittrar i kyttrar og skvig, og svala deg vil jeg læra. Og svala, svala, du hyldrande ful, som kyker og brauker brøyma, om saltsprutten fytje og resten på knull, så hever du svala med eitrande ful, du grøme og kjøtt i resten. Kvitt, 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 sa svala. Først starter du aksjeselskapet A, og så begynner du nedenfra. En bygård kan være god å ha, den koster en million. Har du ett AS kan du også ha tre eller to nye selskap, B og C, og C åpner konto i banken der B vil gi A kausjon. A gir leieinntekten til B, for B dekker renter og avdrag på C, og så kjøper A nok en bygård et sted ved å låne fra seg selv. C sitter nå med penger på hånd, og ingen må sitte med pengene sånn, så C går til distriktenes utbyggingsfond for å åpne hotell. Monopol, monopol, du har to hus på Rådhusplassen og et hotell med høyfjellsol. Det er skattefri investering, penger tjent er penger spart. Ingen far, faen spare, vær så god i fremtid start. Den siste leieboer i A's første gård døde slik at gården slik den nå står blir selveiergård fra og med neste år, og murstein blir gull. Pengene blir saltet ned i nye gårder på nye steder, og på slutten av året kan kemneren se at fortjenesten er null. Monopol, hippo hurra! Ikke en kjeft i verden skjønner helt hvor pengene kommer fra, men en skikkelig norsk sosialdemokrat har 1 million i formue og null i inntektsskatt. Pengene må få ben å gå på, for du må ha flere ben å stå på. Shipping er ditt nye håp, nå er tonnasjen på bom. Da er tiden kommet for selskapet D med datterselskapene E, F og G, og ingen vet helt hva de driver med, men det er med shipping og sånn. Verden er stor, Atlanteren bred, og Bahamas er et vidunderlig sted, og der har selskapet det slått ned, og livet er rosenrødt. Nå er mulighetene uten grenser, du kan hva du vil hvor som helst, og imens har A skaffet B en importlisens på tolket oksekjøtt. Monopol, hippo hurra, hva er 100 svin på skogen mot oksekjøtt på Filipstad? Det er ikke helt lovlig, men skitt la gå. Ikke en jævla kenner i verden kan stanse jeg nå, men så blir det bok efter syn på hotellet. Og der fant de ulovlig kjøtt. Du sa faen, dette er en bagatell. Dere ser vel at dyret er dødt. Monopol, straffen blir hård. Arrestanten blir ikke løslatt på mange, mange år. Men før eller siden er soningen forbi. Og her skal du høre hva jeg skal gjøre når jeg en dag blir fri. Da starter aksjeselskapet A, og så begynner jeg nedenfra. En bygård kan være god å ha, kan noen låne en million? Og denne gården vi sitter nå, den har de bygget med deres egne hender? Ja, mine egne hender. Og noen stein. Nei, jeg begynte å bygge denne gården i... Ja, hva var det da? Det var vel så sent som i 47. Da hadde vi ikke sement, så vi brukte gjødsel til å lage den, altså ta mellom steina. Slik at dette her, altså, det som du ser, er ikke sement, det er... Lort? Ja, du kan godt si det. Dritt. Men du liker den på gården? Ja, på gården har jeg mitt hjem, og der har jeg mine høner. Der er jeg glad for å være. Reven kom jo av og til innom her. Ja. Og reven er jo ikke noe lystig fyr, han er jo en slamp. Han er jo også glad i høner, og han var her, men jeg tok og skjøyt og har maskingevær. Fra krigens dager? Fra krigens dager. Så har jeg et mitraljøser og dritt, men det er ikke noe å snakke om. De har ingen barn? Nei, jeg har ingen barn, men jeg er glad i ungdom. Det kan godt være at jeg vil gi råd til ungdommen. Jeg har ofte vilt det. De er kjent for å holde ting for dem selv? Ja. Det har jeg gjort i alle år, men for det første, til ungdommen, hold hemmene over dynen. Frisk luft er godt å ha. Spis rent. Sitt ikke i dusjen og tøv. Det er første bud. Så er det noe annet.
hopper du på ski, så hopp. At kirken er et eldgammelt hus, det vet alle. Og prester er statstjenestemenn som også har kall. Og det er langt fra vårt kirkedepartement til en landsby der det en gang sto en stall. Et hittebarn sa, la de små barn komme til meg. Slik står det skrevet i den hellige skrift. Og Sørlandets prester sier ja vel, men da må først foreldrene bli gift. Han snakket om lyset der prestene snakker om lasten. Sier arvesynd, derfor han sier barn. Og når han sier før de små barn frem, sier prestene, si oss først hvem som er far. At kirken er et eldgammelt hus, det vet alle. Og prester er statstjenestemenn som også har kall. Og det er langt fra vårt kirkedepartement til en landsby der det en gang sto en stall. Og her er sangen slutt, det er ikke mere. Snart skal englene dale ned i sju, og til foreldre og barn i alle hjem på Sørlandet og i Betlehem, god jul. Så forferdelig ut, men... Ja, nå skal de bare slappe av det. Det er ikke så vondt, det er bare et skrubbsår. Og hva var det som skjedde? Nei, jeg kom syklene da, som jeg pleier å gjøre. Jeg kom med syklene på rallyen min. Jeg har denne rallysyklen. Den sykkel ser jo grusom ut, men den får jeg igjen på forsikringen. Men så kom en sånn en mann da, med bil. Og kjørte meg ned som vanlig. Jeg ble kjørt ned 4 ganger om dagen, så dette er helt naturlig for meg. Er dette måten de pleier å komme hjem på? Så? Ja, det kommer krabbene som legger hjem. Men jeg er så myk, så det gjør ikke noe. Så jeg er så bløt i konsistensen, at når folk kjører på meg, så bare skvetter jeg liksom unna, men så blir det litt skrubbsår, og jeg blir litt støl, men ikke noe annet. Men jeg trives med å være myk trafikant. Det er koselig å bli påkjørt av og til. En gang så var det morsomt, for da kom det en buss og kjørte på meg. Og jeg havnet da inn i bussen, og det var et fotballlag med noen herrer, og da fikk jeg vin. Ja, men det er stadigvæk å bli kastet om kull i gaten og kjørt og skyfflet inn i busser sånn, med så stor fart, men det må jo være en påkjenning. Det var, for et år siden så begynte det å gå meg litt på nervene, for at jeg begynte å bli så forferdelig støl. Jeg var støl, støtt støl, men så har jeg fått noen, hvis de ser denne buksen her, så er den litt gummiert. Og det er en slags gutta-perka-bind som jeg har rundt her da, for neden. Og da gjør det ikke så vondt hvis jeg ramler om kull. For da spretter jeg opp som en liten ball. Men de bærer ikke nag til den som kjørte på dem da? Nag? Nei. Nei da, bevares. De vet ikke sitt eget beste. Åh, på hvilken måte? Nei, de vet ikke sitt eget beste. Altså, hvis de kjører på meg, så må de jo punge ut med en masse penger. Og de pengene får jo jeg, og det er jo det jeg lever av. Pass på, du kjører for fort. Det går en gammel mann i veien, si hva galt har han gjort deg. Ok, du kjører Oslo-Kristiansand på under et kvarter.
Jeg tror deg, jeg tror deg. Slapp av, ja så krasjet du sist. Hvorfor banner du så fælt, er jo bare en syklist. Det at noen mennesker sykler eller går er faktisk sånn som skjer. Det vet kanskje de bor her selv. Myke trafikanter har et drøm. Myke trafikanter har et drøm. Myke trafikanter har et drøm. Er så snill og gi dem en dag til. Ja visst, livet er trist. Og din datter er et udyr. Og din sønn kommunist. Og sjefen er en drittsekk. Og kemnekontoret flår deg. Og ingen forstår deg. Alt er sørgelig fatt. Så skjedde det noe leit under dynen i natt. Da din ektefelle var så slem og sa til deg at hvis du slår meg, så går jeg går. Men også myke trafikanter har et hjem. Myke trafikanter har et hjem. Myke trafikanter har et hjem. Er så snill og gi dem en dag til. Og så setter vi over til Dagbladets ønskekonsert i Oslo konserthus. Ahoi, takk! Ahoi, takk, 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 takk! Takk, takk, takk! Til Arturo and the Curse! Mine damer og herrer, her i konserthuset, det store, vakre huset her, som har altså vært imot oss, både store og små i dag, fylt i randen av forventningsfulle, jeg hadde nær sagt øyne, men det jo mer til, det kroppen er også med. Kroppen er også med, og jeg kan se at dere i dag har det gøy der nede. Skal vi se, på listen her står nå, ikke nok med det at vi har hørt Arturo and the Curse, og nei, som vi sa, brora, Ja, mine damer og herrer, jeg har den ære og glede nå å presentere for dere direkte i konsert, direkte fra Finnskogarna, Finnskogarnas egne, fra gruva, nei, hva var det? Fra gruva på Finnskogarna, mine damer og herrer, ta imot dem, Gunnix! Skolan är som pojka gick i farsans blå kavaj. Utanför mitt hönster hösten lysa gul. Fjäril flaxade på ängen. Det var sommardag och maj. Och en grann vacker flicka satte sig bredvid min fot. Gul, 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 guliga Irene hade krumma fula ben. På dansbanan i folkets park, Irene var nummer en. Jag sa, Irene, jag frågar dig, vill du gifta dig med mig? Guldiga Irene, du är toppen tjej. Kära morskan Irene, före dagen i morse, när jag satt mig ute i fönstret och tittade ner på grabbarna och flickorna som läckte där utan. Kommer jag tänka på den. Jag gick ut och googlade på blommorna sen. Lasse och Batte och Nittan var innan de ville ha mig på stan för att dricka mig full.
Men jag vill mycket hellre sitta hemma här, stanna hemma och tänka på det hela. Mitt topp nu. Ibland sitter hus vad sa det Östermalm och Gamla stan. I många år gick och längtade tills en dag när juken går äntligen jag lämnar stan. Och åkte hem till barndomsängen och det första jag fick se var ett par krönna fula ben. Det var gulliga Irén på dansbanan i Folkets park. Irén var nummer en. Jag sa Irén, jag frågar dig. Men Irén hon svarar mig. Jag är redan gift och skilt och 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 gift och måste svara mig. Jeg ble altså født på Lunder i, for nesten 60 år siden da, i et rent hjem av fattige foreldre. Min barndom var ikke noe særlig å snakke om. Jeg ble satt bort som svinedreng da jeg var 3 år gammel. Jeg var svinedreng på gården Keitåker, like ved Grindvoll. Der geitet jeg svin fra jeg var 3 til jeg var 6 år, så fikk jeg arbeid i bikubene. Bikubene til Halvard Tveiten, som hadde en gård oppe i Rævåsen. Der fikk jeg en dag plutselig, i det jeg skulle ta og rense en bikube for voks, så fikk jeg plutselig en sverm av bier rundt meg, og de stakk meg da for neden da. Siden så begynte jeg å snakke tysk. Det har jeg fortsatt med. Lenge. Det har jeg kommet veldig godt med i mitt arbeid som stortingsmann og skolestyrer siden i livet. At jeg snakket tysk, jeg fikk den riktige diksjonen. Og etter hvert som jeg vokste opp da, stikkende grodde, så kom jeg da ut i næringsliv under krig, like etter krigen. Da ble jeg skogvokter. Jeg voktet skog. Og den voktet jeg helt til jeg plutselig ble valgt inn i forsvarskomiteen som representant for sosialistisk, eller hva det var, et parti som jeg var medlem av på den tiden. Jeg drømte ofte om nettene, efter lange slitsomme dager, om forskjellige ting, stålamper spesielt. Det var disse vridde stålampene som forfulgte meg. Plutselig så fikk jeg de over hodet, de vred seg rundt halsen min, disse stålampene, mens de sa, pass opp, eller så lyser vi aldri mer på det. Det er stålampene som har vært mitt store kompleks gjennom hele livet. Så stålampene har betydd veldig mye for meg. Hver gang jeg ser en stålampe nå, så ja, det var min barndom. Jeg ble aldri gift, bortsett fra et par ganger utenfor ekteskapet. Mitt svermeri var piken med det grønne håret. Hun hadde en sikkerhetsnål i låret, og hun var min. Mitt svärmeri hade en springkniv kamuflert i blusen och små hakekors broderat på trusen, och hon var min. Jag husker en och blodet från hon slog mig i hodet med en Biedemeierstol. Vi hade våra gleder, vi slåss med cykelkedjor i vår sommar i Linor.
svermeri. Var piken med det grønne håret. Jeg måtte fraktes hjem på våren, da hun ble min. Anførselstegn. Anførselstegn starter. Komma, takkestreng. Kjære unge dame mellom, komma, 14 og 60 år, punktum. Tankestrek slutt. Avsnitt. Jeg er en ung disponent. Hei, hei, komma, komma. Her er jeg igjen. Punktum, tankestrek, avsnitt. Gitt, punktum. Jeg har ikke hørt fra deg, spørsmålstegn. Tankestrek. Men, komma, jeg håper at denne gangen, punktum, skal det lykkes, komma. Eller omvendt. Jeg er en ensom svane, komma, i på livets svarte komma hav, tankestrek, og ønsker meg en ledsagerske kolon som er fri nok, komma, til å la seg fotografere med tankestrek matrosdress sammen med meg, mens hun, tankestrek, kolon, slår jul, punktum. Dette vil jeg gjerne ha svar på så fort som bare komma, det, tankestrek, anførselstegn, slutt, parentes. Ikke over 1,90, punktum. Jeg gjentar, ikke over 1,90, punktum. Da jeg har hatt så dårlige erfaringer, komma, med lange, anførselstegn, mennesker, anførselstegn, slutt. Tvit vi, komma, håper vi ses, komma, punktum. Tankestek. Jeg gleder meg alldeles for prikk. Returneres med foto. Billettmerke hornmusikk, punktum, takkstrekk, slutt. Slank kvinne på 55 år, savner deg, kanskje er fremtiden vår. Fremtiden vår. Ung herre med bra kondisjon, ønsker å møte nå. Og Danmark kaller, Danmark kaller, ukjente nordmann, hvem du enn er, vær så snill, se her. En fri kvinne som søker trygg tilværelse, skriv til mann i 40-årene Oslo Vest. Gode dager ut og inne, innhjemsummer, bilde. Ung mann søker jente, dame for treff, alder ingen betydning. Gutt, 20, søker elskerinne, 30-50, i Oslo, billettmerket diskresjon. Eldre herre, med velordnet hjem, søker en ung og maskulin venn. Søker en venn. Mine barn trenger en far, finnes det noen, billettmerket diskresjon. Velsituert herre ønskes. Jeg som søker efter deg er en gutt på 21 år. Brunt, halvlangt hår, brune øyne og bart. Er ærlig og renslig. Gutt, 30 år, gift. Søker kvinne for felles hygge. Ensom skilt mann, 42 år. Søker ut av ensomheten. Barn, ingen hindring.